Navigator, här ständer inte han fer få evigt liv. Nej, det ständer han. Hjärtligt välkommen till VAKURLEIKI.FO. I dag står vi till evnið Eina frelstur, altíð frelstur. Eller ævig frelsa. Fer ein frelstur nekrandi fortaptur. Ein av sonon voren endeføtter, så kan han aldri fra fortaptur. Hin trúgvandi bjargaður og tryggur fyrir alla tøyer. Brot ur Bíbliuni æviga frelsa, og mong fleiri kundu vi sett fram. Orðt. Säger min höjrött mina. Jag känner han och han fylgjer mig. Jag gör honom evigt liv och han ska aldrig i alla äver förtäpas. Färg min som hur mig han större än öll och ingen kan riva näka ur hond färgsmuts. Huxa hesi och kristar. Fest fötetunar och Hettar. Talsia set ut ali och Hettar. Hett lyft till Jesus här utan näkrar tjejder knutar till. Han säger att ingen av sejon hansara för näkrande förtapter. Läckelmärstes att bæði Jesus og fægeren halda teg trygt. Det vil si at du har Jesus hund 100% og Gud fægerens hund 100% og tar bæger halda teg trygt. Men verja tøymon vervakti teg navn tøynum som tog av giv meg verdi teg og ønsken av tøymon fortaptest fordi et ord skulle genge ut som jeg har sagt. Jeg missi ongan av tøymon og tog av giv meg 2. Sannlega sier dikkum, han som høyrer årmot og tror honom sender med hever evigt liv og kommer ikke til dom, men ferden i rom fra deia til liv. Herre Jesus tar seg atfer. Han lover at han som høyrer år hansara og tror honom og sender han hever evigt liv og kommer ikke til dom og verer ikke fordømter. Ein trúgvandi nekrandi fortapter, så sonen Guds Jesus svitje at til det lyftes ut. Og første glatt, det går vi tog at Gud kan ikke si usatt. Han kan ikke likva. Du vidt uttrykk, vil han til verande tryggfor. Tog nok disse sjølvan kan han ikke. Så vi kan si Gud alt mulig? Ja, han kan alt. Men alt som han ikke kan, det å si usatt. Gud kan ikke likva eller avnokta seg sjálva. Og det ein tryggleik, trúi. Han utrúir av sonen, hever evigt liv. Navigator, her stendur ikke han fer få evigt liv. Nei, det stendur han hever evigt liv. Han hever det ui hese løta. Og du spørs ganske hvordan lunge værer evigt til sjálvande til allar tøyer. Det vil si fra nu og endalest. 4. Tui vísrui at hversu degi eða liv, hversu önglar eller herradømme, hversu det som nu eller det som koma skal, það sé framtíðin eller maktir, hversu hua í djúpa eller nekka og skaptir skal få skiltapun fra kærleika Guds og i Kristi Jesus Herre okkara. Og fyrir at ekki barn skal stóra at det møvlega sjálft kan skilja seg fra kærleika Kristar, så legger Paulus at trætt. Heldur ikke nekkar annar skapningur. Hinn trúgvandi så tryggur som Gud kan gjøre. 5. Tui løy eisni Hettar, men skammast ikke vite at tui void hva trygg vi og viser at han mettur at vervoida te som mer lite oppi hendur til hinde. Her sier Paulus vera visan at Kristus mettur at vervoida te som Paulus hever lite oppi hendur. Og te som Paulus hever lite Jesus oppi hendur, te sval hansara. Og i Johannes 6:39 sutja vi at Gud hever lite Jesus til varðveitslu av öllum hin trúgvandi. Og hetta vilji hansara som sender meg at jeg skal ikke missa av öllum som han hever givet meg, men røysa det opp sørsta det. Det ta møvlust at Jesus for å svitja etter ali? Nei, haltvis ikke. Nummer 6. Honom som mentor at vervada tikkum fra falle og leta tikkum støya fram i dård syne, ålastande og i glede. Herre Jesus mentor at vervada hin trúgvandi fra falle og føre en trygt høym til himmels. Og vorste kvæt, hin trúgvandi lykka så lyde føre fire at vervoida seg sjálvan i frelsene, som han vær at vinna seg frelsene. Men Gud mentor. Gud gjør alt arbeid for å gjøre okkur frelsene. Vi skulle bare sette okkur anlita han. Og Gud gjør alt arbeid for å vervoida okkur i frelsene. Tikkun som vi kraft Guds vervoid vi trygg til frelse, som til røyer at være
uppenbera av sørste tog. De som han kallar det rättvisstgjörde han vi, och de som han rättvisstgjörde dyrmätte han vi. Dyrmätte till dyrregjörde han vi. Eina kvar som frelstur øysne dyrmätte. Hva sin trúgvandi, enn ikke finnes ut dyrregjörde likam, så det korsene så visst at Gud talar om det som det langur fer fram. Du rättvisstgjörder, så du etter Guds metan øysne dyrregjörder. Sjalt om det ligger i framtiden. Vi kan si at vi øren åren, så hin trúgvandi lika så visser om himmelen, som om han lango vær her. Og røst okkon opp i honom, og sett okkon vi honom og i himmelska heimen, og i Kristi Jesus. Så vil jeg nevne 5 veruleikar om varðveitslu hins trúgvandi. Nummer 8. En trúgvandi mister ikke frelsene, ta og jeg synder. Jesus hever lang golde skuldene fire alle synder hans herre, og i tatøy, nåtøy og framtøy. Og Gud for ikke krevja rindan tver ferer. Og jeg tror Jesus døy for mine synder, så får jeg ikke dødja for det her. Gud, hin rettvise dommeren, han fyrtjever til synderne som tror av Jesus. Min synd og hvor sjæl henda vissa tog Min synd til evige tog, utstrika, tog neld hånd til krossen juvær. Min sal, hun fri, hun fri. Nummer 2. Men, ta en trúgvandi syndar, så kan han ikke tetjast himmelska færsyn. Og hitt lukkelige familjesamfunnet, og i 80 er mellom badni og færen, tæver brotet. Inntil synden jotta. Jotta vid synder okkara han trofastur og rettvisur, så han fyrirgjever okkom syndinar og rønsar okkom fra allar i orettvisa. Thomas gjør det grøyt. En store måneder av gode som dømare, som vidger syndaran, og av gode som fægir, som vidger sitt brekkajabal. I fyrirførennom skulden for sin deie og helvete. Tal sier at personen frelstur. I 17 førennom urslite av syndene brot samfunnet. Og ta personen frelstur, men familjesamfunnet med den herran og personen tever brotet. Bøtt møyne, Hettar skriva til dikkun fri at hit skulle ikke synda, men om onkur syndar, har vi talsmann tja fægirnum, Jesus Kristus, hin rettvisa. Han bøtt for synder okkara, og ikke best for okkara, men også for synder av heimsins. Det gau at ta vida tidjum at Jesus, så vi bøtten hansara. Og lukka som et baden ikke kan bliva, ikke et baden tja sin biologiske mamma, såleis vi bunden fast saman vi god har vi frelst, og det ikke som kan skilja okkom fra honom. 3. Sjalt hin trúgvandi slipper ikke bøyliga vi synda. Vittlist et godsbaden bostur fra fægirsynu, så må da råkna vi refsa og rattløyt. Til han og Herren elskar, tyktar han, og han slår herla kvent hans son han tek seg av. Til oppvass han tykkara, til tåla loyingar. God gjør vi tykkon som vi syner, før sonren ved fægiren tyktar ikke. Og tykt tar mester at man refsar, eller rattler en person som fægir skøft. Fægiren nøyde ganske loyingar og sorg til å loya baden sitt atter. I summa føren teker god enda hin trúgvandi heim til himmels. Så liga med dår, men salen blir frelst. 4. Til han verri det såleis at hin trúgvandi han kan synda og gjera synd, men ikke satt godsbaden kan halda fram at njóta og liva og i synd. Det trúvist ikke i synd, til det finner noe nudja natura. Og man heldur fram i syndene, og ikke kjemur i samfunnet vi god, høyast han vil refsamur. Dette utan iva tekin at han onga du vær endeføtter. Slikt okkara må onga tui gjerast en umbering for synda, men heldur en etjan til okkara ikke synda. 5. Mange skriftstøy i Bíbliuni som kunne tidjast a benda av at hin trúgvandi korsene kan færa fortapt og atter. Men om du kannar disse skriftstøyene i Jötland, svarast jo at han møynas vi tei vi bare latast av frels. Etla tei som øyna vil hava kjent vegin til frelsu, hava finnje møveleikan at tek mod Jesus, men hava vreka ham. Bibelen sier onga tui at øyn ui av sonum frelstur kan fortapast. Tei som verlig frelst, tei tei øynast og i verlig utskikk. Og i satans makt og i mediemans, med riva kan ur hånden hans. Ved Kristus med salig skikk, inntil i dord han høytar med. Lyd av Herren av ødlun hjertatøynum, men lyd ikke av vitut. Og enskan sier han, trust in the Lord with all your heart. And do not lean on your own understanding. Lena det ikke edla. Lyd ikke av til egna forståelse. Jeg heldur sier det vel at vi trygg at vi som Orðt sier, vi som Bibelen sier, ta med løft noe så vi da finner at God for ikke slippe oss og vi da tidsi med tråden. Så nyrstående ein og av sånnom våren endeføtter eller frelstur kan aldri fortapast. Ein og verlig frelstur eina fer og alt hui frelstur.
Takk for det. Næste så vil evne sier i frelstingon. Vi ses efter henne. Could ever take me from your hand.